God dagen, og velkommen til dette særlige tiltaket vid livestreama ur Skanshusen i Havn. Og vi får nå man har løtt at avduka den sånnemnda World Watch List. Listen, den årlige listen som vil gjøre ut til holdt Russland i verden. Her er mest vandamidje at byggva som kristen. Jeg heter Øster Kjølbro, jeg er en av flere nevndarliven i Open Doors i Fyrjon, og ved søgner av meg har vi Røa Norøy som er daglig løyere i Open Doors i Fyrjon. Velkommen. Det kjennes oss ikke løye å si at vi har glett oss til enda dagen, tog at man fyrer til nekve tølene vi får høre om i det, så er det konkret menneske av holdt og blå. Menneske som lever gjennom daglig dag vi koan og forfylking. Men til øyne området minnes til at vi i det, øyne på en måte feira til mange kristne omkring heimen som høyast forfylking, halda fast ved sånne trygg av Jesus, og øyne er vi til å fortelle øren om Jesus. Høyast forfylking, og også i øyne nettopp tog at de være forfyllt. Øyne de minnes vi til i det. Det er øyne øyne området der man tåser vi mennesker som være forfyllt for sånne trygg. De sier det selv. Det er mest området til at minnes til at bya fyrtamon og bya samavittamon. Til alt det første de nevner, og det mest området de nevner, så er det alt som skal stande etter de i hessen, hetta tiltaket liot, så er det hetta at minnes til at bya fyrtamon så var det ætsøkt fyrir sina kristne trygg. Øyla området. Så er det sin listen World Watch List. Hvordan er sin listen gjørter? Han vil gjørter øyne fra Are, men hvordan vil han gjørter? Ja, sin listen han vil gjørter øyne fra Are, men han vil gjørter gjøkken alt Are. Det er fakta som vil savna inn av folk noen jokken som arbeider rundt omkring i heimen, og det har strengar mannagonger å genga etter fyrir å få hese tølene til via. Og så gjerne vil listen øysene godkjenter av øren som ikke hører til fellesskapen, Open Doors, og som øysene er godkjenter av øren som arbeider ved troa frals i øren. Så etter en liste som er godkjenter, han ble lagt fram rundt om Atlantheimen. I dag har han vært lagt fram i England, USA, Sur-Afrika, i Australia før i dag. Så denne listen her, han er lagt til heimen der, og vi gledes øyne iver at vi kunne lette han fram her i Skanshusen i dag. Ja. Hva kan vi si om generelt om støvene av kjøtt om kristne i heimen? Altså, vi har først og fremst et tal. Hvordan er kristen være ansøkt i heimen i det fyrir sånne trygg? Ja, altså talet som vi suttja i det er 330 millioner. Det er et serie høgt tal, må vi si. Og det vil si at det er øyn ut av hver tjej, eller tjej ut av øyn ut av tjej. Kjentekvår. Kjentekvår, kristen, jeg var det. Alt det at man stendte her og skulle ha tølene rødt. Kjentekvår, kristen, vil ætsøkte for det sånne syk. Så det er ikke smavis tøl og riande på ankersvekna. Nettopp. Nu er det sånn at Open Doors er en altjava fellesskaper, og et arbeid er i Fyrjon. Ja. Og til hvorst var et blæ i Janne. Ja. Til sånn at heter det første føreska blæget som de som finner vi arbeidet får i hendene, ikke så? Det er rett. Dette her er et blæ som har vært givet lunch ut, nekker føringer med tilstand til å være av danskon. Men i år er det første ferien at vi gjør det ut av føreskon. Så det er også nægget særstak, vet du, lykka som Øster byrjar vi. Det er bare i sorg, men også vi gleder at man kan gjøre så blæ ut. At det er sannlige sorgarsøver, rævesøver, men her er også søver som gjør og børsta vevn. Og i hesne blænen så kan man genge og gjøkke noen og suttja hese imestinsene, og det første blæet har vi særlig fokus av allheimslistan sjolvan. Og det er listen som er iver deg av truslandene. Og i halte vi skulle bare teka han listan fram nå, og så kunne vi hitja i jøkna og nøkere av tingene som vi suttjes listan. Ja. Som vi suttjer så er det hent. Det er hent, ja.
Det var ofta særlig fokus at de overste tøtje landene, her herrast at liva som kristen. Og det som særlig i år, det at overst av listan ikke langer Nord-Korea, som det har vært i mange år. Ikke tog at forfylgingen minka i Nord-Korea, helt et første møte, men det faktisk et land som har overhala Nord-Korea, og et land vi har hørt nekv i milen siste året, og det Afghanistan. Så altså det overste landet av listan Afghanistan. Og så synes jeg at Nord-Korea har så flott seg nyere annen plass etter å være, som du sier, i 20 år. Og vi synes at så landene som i holdt trus, vi får så ikke gjenge i døgn om det, vi får å komme og ta seg kanskje om omkring av landene, men hekta så den listen som vi legger fram, og han øysene i blæn. Nettopp. Skulle vi teka og sender omkring okra av landene? Vi kunne teka okra av landene. Ja. Jeg halte, hvis vi titter etter Afghanistan, altså, hva det som gjør at Afghanistan fer opp? I Afghanistan har vi hørt som sagt ølen ikke om i milen siste tøyene, og det som særlig galdende i Afghanistan, det at høyast alt var herdolde var her i mange år, så var det en såleis at var til kristne øyne forfylt, og i stora mån, det var et land som la overlig av listan. Men nu Taliban betyder iver, nu det som har vært i stora mån, nu det blivit oppadre ekvistligere. Vi vet om at Taliban sender bølgar ut av hermånen som enda løyta kristen opp, hava listar av navnen og adressen, her det løyta kristen opp for å få fædra dem, og ja, for å gjøre av det. Så til et øyelig harsland at leve i, her krutsk, her ofrier, og her uttrykt av kvinnen og så videre. Et land vi har hørt nekv om. Et land som har nekv om og vi fyllt nekv. Det er så å si at landene, Afghanistan og Nord-Korea har li øyelig jævnt. Men som du sier, det er særlig måneder som nå, til at i Nord-Korea, her har alltid vært en systematisk forfylking, gjørt av landene, støttene sjølvare, men det har ikke vært bøgnløys i Afghanistan. Og det er særlig at det som hendt nå, så en Taliban kommet til styret, at nu en systematisk forfylking for fram i møter de kristne, her som også sier det ganger fra hår til hår. Tøy det særlig at Afghanistan kommet overast av listan. Det var krutschland i Afghanistan. Og frialt og krutsch. Og det kristne har ikke alltid haft det godt. Nei. Og det som også galdende i Afghanistan at de kristne alt fyrværende muslimer. De har vent sånne muslimske trygg bætje, vi kan si det så løs. De vil ha satt som vantryggvande, og tog de, kan man si, særlig utsett. De flyttjøsene, de er riktig at de vil rapportere ut av landet hvordan de har det, og gjør noen hemmelige kontakter som Open Doors hever. Men det er også riktig at samle alle opplysningene til de kristne flytta ur steg i steg, rent faktisk tog at de rymmer undan ta med balkene som røyner at få fædredommen. Så det kan man si at det som nesten som det er jakstra direkte i årsak Afghanistan, og tog Afghanistan i Hala, Nord-Korea. Og det som øyne som øyelig riande, ankersvekna at de kristne som flytter ur landene og slipper ur landene og kommer av fløtta lever. Økt at det er utsett i landene, men det som vi øyne suttja, og som øyne kommer fram i blænen tjokken, at en ta og i fløtta levene være kristen øyne sett nira og det for vannbytt. Det er mest kunden til det, til tog at de er kristen, og i islamske lov så kristen ikke verd. Og en kristen som nester en annan muslim, eller drekker ur vattnen ur ankerstene, han dolkar muslimen og gjør han eurøyne. Og tog være kristen øysene at alt kjøver fløttalevn fire vannbytt. Og hette nærka som vi seta ljósa hesfernar, tog at det så områdende at vi får tannbåskapen ut, så at hetta øysene stekkar at høyme støvnen. Tog at vi ikke suttja kristen skulle hava troarfralse rundt allane. Og til øysene enda man vi at letja henda listan fram. Nettopp.
Och ett av det så jag är snär nekonas London vi här till muslimska London till att kristna är förvant på det östen ta och ta syndra nej upp chamber som kommer fram så vill ofta bryta ut från lokalen moskon och här är det kristna ganska illa satt de alltså de får inte utgång till såna jobb va här ta syndra som kommer fram och tog brukar vi östen orska till att flyta nej och lögneliga jökna mörskene till nu Afghanistan. Nu har vi också om Afghanistan. Yeah. Till ösne Underland som känner här på samma mata och är det harstrakt. Och ett land som hvis man ska huxa som kanske gånger bättre i till Irak, självt om det är längt uppe. Av listan, nummer 14 av listan, men till färnier av listan. Och där kan man ankersvägna säga att det är gott. Och samma galdan för Syrien och Irak, Tunisien, Egyptaland. Här är alltså muslims dominerade land som faktiskt är färden nere listan. Här är färre frasökner om förfylking. Det har det varit hardt förfyllt som helt. Så har vi då vi tar också några land som är kommit av listan som inte är här i några år men nu kommer av listan åter. Ja, vi tar med ett land som jag vet inte man kan säga att det är lunch av listan men det är också en bostad av listan långt tid. Det är Kuba. Kuba är välkänt av och det är ju i Amerika och i Karibiska havn och det är inte muslimsk förfylking alltså. Nej, det är rätt. Kommunistiskt land. Det är kommunistiskt och cirkulärt om man kan kalla det så kvart så det är nere. Och det som är särskilt det som händer nu i Kuba, det som vi söker i Kuba är att stjärnen åter lägger efter de kristna, de är förvant på det, de släpper inte sannast till gudstjänster, möter och så vidare. Så vi spyr atra suttja det som vi såg för nekonar så gärna, det minst så börjar vi atra suttja i landen som Kuba. Och så är det ett annat land som kanske folk undrast över att det är en sån lista. Det är så ett land som Mexiko. Ja. Mexiko. Är Mexiko inte ett kristet land som så ett katolskt land? Ja. Att det här är Nexon sedan den spårningen. Det som är avvärst vi akkurat vi Mexiko. Jag vet inte om det är så serierna som heter Narcos. Jag har alltid hon lyser ganska nog så väl för att är som gånger fyra sig i hästen i London. Det som gånger fyra sig är att det är narkobaronerna som styrer stjärnan och styrer ända kyrkan och pörston av landen. Så här är öliga korrupt i landen. Och det som de kristna gör, och sälja pastorer, präster, sankolöjar och andra, det är att de tar att ta sig emot arbeten och det olovliga smugglingen av narkotika och att de framlöja narkotika. Och detta sätter narkobaronerna i rinkljus. Och tog är färre narkobaronerna efter taimon kristna i hästen här London och taka lövi av dem östen. För att visa att man ska akta och. Så tog är detta landet också överliga eller av hästen i listan och samma vi över London. Så är det ett annat land som mest kristen vi har drivit. Ja. Och det är Nigeria. Ja. Och Nigeria, vi tar ett östen här och i sin bland här. Det är inte med 5 överste. Det är inte med 5 överste, nej. Och men till överste det kommer till tälja och kristna som är dripen. Ja. Som vi såg östen i bland så vi skulle komma östen som de kunde komma läsa är det att vi såg att 4600 kristen vara dripen här i landet. Och alltså drapen är årliga och det är växande. Och Nigeria har en sån stöv som land att det är väldigt kristet. Det är man säger att det tror frals i landet. Såna helt av landet är kristet. Är kristet. Men stjärnan är blivit till här vald är blivit till islams mer eller mindre. Och det som händer i taimon norra parten så jag sälja, men nu flyttar det sig så rätt östne. Det är att islamisterna för härliga fram och
tar vi ikke drittene fram for domstolene. Og tog har det faktisk et relativt størst valgt er kua i hese landen. Vi tar som Boko Haram, og vi tar som Fulani-hirar, så? Det två av balkene som særlig gjør seg i hese landen. Fyre er røyna at rensa kristendommen borster, og fyre at leta islam komme i stegen. Og tar øyelig herlig. Og det som særlig i hese landen, og i nekken øren høymen, det kvinnerne som blir øyelig hardt rakt der. Og vi i følgen har stola faktisk kvinner i høyme i Nigeria. I 2021 gav føringer Jacken Open Doors over 1,5 million. Det tar vi om allmänna människohjälp, ikke? Ja. Ja, Jacken Open Doors. Og nekva kvinner hjulpet der, bøttene er også hjulpet. Og vi får høre søvnene fra en kvinne som ble hjulpet av en av kvinneheimen som og følger har vært vidt at stola. Og kvinnan heter en søv om en kvinne som her bygden ble anlåpen, og så igjen måtte de flytja. Og det er større avlengar for hese kvinner som vi færre er suttja i hese vidjen. Da muna zama da su, muna kaunace su sosai lokacin da muna tare da su. In wani abu ya same mu, su ma sukan zo su gaishe mu. To saboda haka zama mu da su, mun zo mun zauna lafiya. Sai na daga kai na ce yara ku tashi Fulani sun zo. Sai ni na doka yarinya din na sa ta baya. Da na sa ta baya sai na doka zani din na daura ta ban ba sa majanyi ba. Kowa ya nufa hanyar shi. Sai ni na kama hanyar rafi. Na gan wadansu suna rike wuta a hai rafi din sai ni na kama bin su. Da na kama bin su sai na wuce ina ta wayo wa zai taimake ni gani kada mutane su riga sun yi gaba ina ne zan bin samu mutane haka suna tafiya ina bin da yarinya da ruwa din da na fadi ya tabo din haka da na kai igiyan ruwa sai na ji ina ta lumewa a cikin ruwa yarinya tana kuka ni kuma ba ni da aka tsakiyar ruwa ni ma ban san yadda ruwan ma ya kwace yarinya ba da zani ma ban sani ba ni kuma ban san yadda na yi har na hai na gan kai na tudu can ba sai a barkate sai na ce na tambaye kaina na ce to ina yarinya gidan yayana an kone gaba daya an harbe shi an sa mashi wuta an kone shi a dakin an kwashe shanukan an tafi da su an sassare shi ne haka an sassare shi duk kai wannan an sassare shi an kashe matan da yarinyan aka harbe ta wurin da na tsaya ina ta kuka za mu zauna kenan sai mun kara ji fulani sun ce wai za su dawo yaushe gari mun haura rafinmu muna ta tafiya mun zo wani kauye sai pastor da ya ji labari sai ya aika da mota an zo ana ta kwasan mu ana kai zankuwa sai ana kai ga kwana 3 sai yara na sun dawo sai aka kawo su a kam sun zo sun same ni a wurin ne na rungume su ni na ta kuka na ce ko kila ma an kashe man yaran ma ban gan gawaken su bane
wurin ne na dawo na samu farin ciki a ta gefe guda. Lokacin da muna kama, na ci gaba da addu'o'i sosai. Addu'o'in da nake yi, ina ta ce ma Allah, Allah me yasa wannan abu ya faru? Da na shiga, na gan ita anti mai koyarwa. Kai sai na ji jikina gaba daya yana warwarewa ne. Wannan fargaba din ma kafin dawo gida ma kin ganya da na canja gaba daya. Open Doors, ina gode muku da wannan aikin da kuka yi domin mu. Gaskiya wannan hikima da Ubangiji ya baku, muna roko Ubangiji ya kara dadana muku wannan hikima. Her hørte vi søvna til en helt uthørselig familie i Nigeria, en kvinne, søvn til henne og bøtten til henne. Og det således vi forfølgingen av særlig av kvinnen som tar dobbelt utsetter. Vi nevnte Nigeria, til landet i verden her der vi mest kristne ved dripen, 4600 trus bare i fjør. De fleste mannfolk, men så sitter kvinnerne etter vi arbeidde for familiene. De skulle få det henge sammen med kjenslige, vi tog det å oppleve papene borster, og forsyrke bøttene og så videre. Og så opplever det her morgen så at det var rantar, nedtekner og så videre. Så det kan man si, en dobbelt forfølging av kvinnerne. Ja. Og det er også bøttene. Det er også bøttene. Tog verre. Og tog det viktig at også stole okken i hessen her arbeidene. Kontnummer hver her, kanskje vi får lukket kontnummer frematter. Hjelp okken at hjelpe seg kvinnen og hese sjøvene, hese lagtene som hese kvinnen. Tog stol gjør det til en henne kvinnan fikk et sted affære til. Hun fikk oppvending, hun fikk salar vidger, professionelle hjelp. Vi tar folk som trener i trauma vidger. Tog at det sjálvandi en øyelig større parster av forfylking til at lofta seg sjálv atter som menneske. Ja. Vi tar ofta kanskje sier sjøver og onker bæ og slapp ut og onker flutsjei, men til nek som flutsjei ikke slapp ur landen. Til nek som voldtidsen, ser foreldren dripen, som sitter i større kreppe. Og tog det så områdende jeg vet som føringer, og jeg gjør pening til dette arbeid. Så stola jeg ser kontnummerne. Vi tar til kontnummer 40605 91 og det som Open Doors med annet brukar pengene til, vi tar det om traumevidger av folk som har opplevd øyelig ekstra ting. Som land vil være bøybler bytter ut, det vil også hjelpe på ære mater. Også at i som London det øyelig trobelig for arbeid. Ja. De kristne være oppsøkt, hvis de kommer frem at de kristne, de får ikke arbeid, ikke adgang til arbeid. Og tog det hjelper Open Doors også hvis mamma beløpene at hjelper dem å sette egna fyrtøkkerstålen ut i små, således at de har mulighet at lovbjerge seg. Det sånn fralse vi har i akkurat parst av heimen, vi tar som en kjøltfylke, tror fralse, men også fralse til at lovbjerge seg. Og det en avbjøring. Det en avbjøring. Og etter her det således satan kristne, de vil ofte sett sørste rettje, de torfer at han få arbeid, omnægge arbeid, tog de i alltid sørst i køyene til å få arbeid og anna. Og så brukar vi også nekvann pengar til at kunngjøre, fortelle søvna, grøya fra. Vi gjeva et blæ ut, vi har folk som arbeider i research, vi har prosjekter, alle hans prosjekter i fjør, vi er oppe med 1 milliard kroner til Open Doors, og det pengar som er bøyløs ut i forfylte samkomna. Og så sjåland har det en omsetning som øysene kostar nekva pengar. Så stål nekka som områdende, tog at nekka som Paulus tog seg nekva. Ja, nettopp. Vi nevnte dette bleie, Janne, det første bleie som nå kommer ut til av føreskånd til de som fylger vi arbeidet til Open Doors.
i Førjun, og til mulig å stola, men et annet som heter blægjøs innehelder, det en bønnerlista. Det er, som sagt, det er 340 millioner kristne som var forfyllt, og det er mange landene, det er landene av listene, som var nevnt av listene, det er tidsen frem som daglig bønnerevne. Ja. Og tar man ferdig etter blæje, man kan få det ved at tekna seg, man kan sende en mail til ROIN, ROIN, kurla.org, eller sende en båt til Open Doors Førjar Messenger. Ja. Så kan man få det blæje, som utkjøpes av få, man kan kjønne stola så det ikke så man jobber til å få det prent og så videre, men det utkjøpes av få, og her er bønnerliste. Og etter 3 måneder så kommer man rundt i Øtlandom, Trusland, Allestan, vi har noen utørsende bønnerevne kvante som man kan ha vissere. Og det også, som nevnt, Nægatusen der kristne selv nevner øyelig områdende at bia. Ja, boleren og i arbeidene tja Open Doors til bøn. Så spør jeg ofte hvor gjør man blæje utkjøpes. For åkken det områdende at ånkjan, øysene kan være pastor av oss her, at ånkjan som sitter hjemme og byer kvende, det er den viktigaste pastoren og den viktigaste personene tja åkken i Open Doors, de som i forbund. Tog at vi er kattlet til å standa 8 vi hinner lujande samkomne, hinner lujande kyrkjene, og det gjør vi bøn øynløygans. I bønene det vi være knutt sammen i 8. Og tar jo nu folk leser etter blæger nu, det for å komme ut, vi har over 600 heim som for å få det, og vi ånande vil at oppåt mer som tekner seg som gonger, at les blæge i en bønaranda. At være i bønene og litt alt fram, øysene de som kua kristen. Det er øysene områden for oss at si ja, vi tåsa kanskje møter støttene og ikke at støttene skulle brøyta seg, men vi er ikke øysene at støttene, folkene, løgjerne, øysene skulle møte gode, så at frie kan øysene valgte vi tar i land. Nu har vi fyllt vi som blæden i noen år, godt nok av danskon, og glemmer oss når jeg leser det føreskon. Men det som også er opptidget med, til alle søvner, alle frasøvner, man får vite om landene, hvordan det kristne har det. Og her nettopp også disse søvner. Her og en fyrvirrende terrorister vendte kom til seg for å opplevde at det var noe som gjør det til at han grunden vendte til å bedre at forfyllte de kristne til selv å bli en forfyllte kristen. Og spennende, hjertenemande søver, det må man säga. Ja, og her til nekka gaua søver, spennende søver, ankar ræveligar, og ankar fantastiskar. Så halte blæge, skrive til okkur om vi vil ha det. Det jo enda malet til okkur at boa og tåsa og fortelle søvna om det forfyllte samkomna, og det gjør vi eisne ui hesson blæn. Ja. Nu halte jeg at vi får få en annan at bruka sånne røddene løte. Ja, vi snakker pappa noen løte. Vi får bjøre velkommen til en annan nevndarlig med i Open Doors, Førjun, til Clement Eliasen i Larvik. Gjør så vel, Clement. Ja, nu lägger jag den listan fram för allmänningen till det, men det som är så lägger jag den fram för Herren. Jag ser håll trus lantna. Det är ju de Herren fullkomligt känt och en vitt funnit av sån. Tar man höjrer det här tölene. 330 miljoner förfyllt, så ägvas man vi. Och man ivas ju vad man kan för sån önskap kan man säga. Men man kan lägga det framför Herren i tryck, och han avlägger den och det att det var allt att säga och hans kraft, hans omätliga kraft. Det tar ju också om bön och bönars värld, så är det särskilt en händning i min liv som har byggt med allt av Herren och tog. Det skulle jag fortälja till Arne för att bya. Att då jag var smadronkor så tog föräldrarna kommer med via möte och bönarmöte hver vecka. Och här blev det stöv och bya för Taimon som var koa handan Jadnkjalte, det vill säga i Sovjetsamhället någon tag. Att han för pojkar tror och det hade ringt, hörde man om
Her kom vi kvart folk som hadde vært i her, som hadde smugglet bibler og hjelp. Og kveld etter kveld så røste folk seg opp, og bau og fyrt heimen så var handan jadnkjalt. Inntil en det at jeg tjekk studentaskola ved Gøtskjegg. Så trillet dere satellittkjønner spilte gansjene, og jeg hukte og jeg tjekk nekka fyrirsen i Tyskland, i Øst-Tyskland. Og her så vi for opp noen skjermen, hvordan det tåk og muren nyer. Vi ber om hånden. Gå i herre, så kommer jeg framfor til, du som mentor herre, du som sin veldig og evig god, du som fuller av miskunn og omsorgen for at de tar med som loje herre. Du som vært i de nyeste grøvene, som dem nær som syrkja. Du sier, så sier din høye, han som bor så høgt, han som i alle øver i hasete, og hadde nye og høvende steg i vikvige, og ikke hånden som sunderknuster i andan herre. Og vi ber det for tøymen som og kua, og jeg var det ringt, og jeg forfyllt for sånne trygg for det. Og jeg er ikke særlig at jeg kan nevne at her lukker fra Fjerde Østre, og tvers i mye Øster, og i Mexico som vi har hørt om, og nere i Afrika. Men vi vil ikke nevne særlig at de som i den islamske landen, som er herskua i herre, og i Libya, og Yemen, nummer 3 og 4, og Irak, nummer 14 herre. I landen her som loven sier at det er lovligt å skifte trygg for. I landen her som de vil få å få et ordentlig arbeid til det kommer fram her. I landen her som de vil her som de vil skikanere i til av vinterløkene, at det skal være fitt, og at det er verre ved at det setter fangsel og ganske punt. Og gå i herre, vi ber det være tjatøymon. Og vi skiljer oss en ekka steg her knyttet retta seg til borgarakrutsk og fri, og vi ber for fri her i Syria og Irak og Libya her, at frier kommer og kommer. Og så, det stender her i Norge at de anvender oss om bønner og akadlander og takkar gjerver helt nær for alle mennesker, for kongen og dem som høgt er sett, og vi ber for dem som har valgt, og som London, for embedsmannen, råherren, dømeren, og folk under vinnerløven herre, at du skal tilskunde deg til å virke for troarfrelse, og at folk deg som kjennes ved ditt navn, får fri, at kun kjøtt ditt år herre. Gå i herre til å fortelle ut en år søvn om Kyrus, hvers annet til vakte, en høyen konger til å sende til folk høymater i frelse. Så ber vi for lokalen, dømeren og politikeren og valsherren herre, at du skal vekje ut tøymon og en ho til å sende til folk i frelse. Og i Jesu navn. Amen. Takk for Clement. Om det som du har hørt den sørste halva tøyman eller så, jeg vil rørsne gå ut her, så, og du har hokser hva kan jeg gjøre. Så har vi nevnt det som du kan gjøre. Du kan stola vid kontonummeren som stender av skjermen, og så bruker Open Doors pengarna til at stola, ta mot kristne og i brøyan forstand kring heimen, ta mot 340 millioner som var forfyllt, og på imskar matar, vi har nevnt noen døm om det og i det. Et annet du kan gjøre, det er at bia, som vi har gjort nå, og som vi alltid må minnes til, det er tøytninger mest av øtlån, som vil ha etsøkt selv nevna, minst til at bia sammen vi okkon, og ta til bia, så bia det nettopp sammen vi okkon. Vi bia for okkon som er forfyllt, og for tøymon som råa og hava valgte, og øtlån tøy som er herrandan om. Så det er øyelig områdende, og vi nevnte oss nå blæge om at tekna seg til blæge. Vi har sendt en mail til roin@od.org, eller en messenger til Open Doors Førjar. Og dette sørste nevner jeg ved enda, er at Open Doors i Førjon hever en vekk eller en søy av Facebook, Open Doors Førjar. Her vil også bønerne jaunan lagt ut kunning, stort kunning om søver fra det forfylte kyrkene rundt om i heimen. Så er tøyen kommet til at vi sier større takk for i kveld, takk for i tid som fylte vi og løtte av. Jesus være tja okkon ødlån. Takk for det.